Hallois, velkommen til dagens luke i julekalenderen for utviklere. Vi sitter her i studio i julestemning sammen med Arild. Hallo sammen. Vi har også fått en julekalenderluke i dag. Fikk godteri og litt brus, Coca-Cola med julenisse på. Det begynner å bli jul. Vi gleder oss alle sammen. Snart ferie. Men først så har vi noen flere luker å åpne julekalenderen. I dag så skal vi ha en ny konkurranse. Vi var veldig fornøyd med konkurransen vi hadde forrige gang. Vi fikk mange kule bidrag på Hello World. Vi er også veldig takknemlige for at alle dere bidrar på konkurransen, er med, skaper stemning på Twitter, stiller oss spørsmål, vi får masse e-poster, så videre og så videre. Fortsett slik, vi synes det utrolig morsomt. Så derfor har vi valgt å ta en ny konkurranse. Så Arif, kan ikke du fortelle litt hva denne konkurransen handler om? Jo, Petri, denne konkurransen den ble like kul som siste. Vi tenkte at denne gang skal vi gi dere mulighet til å faktisk velge websidene dere mest glad i, og putte dem inn i en app. Det det vi kaller en hybrid-app. Det veldig, veldig enkelt å gjøre. Jeg tenkte at alle skal kunne ha mulighet til å gjøre det, så derfor kjører vi det som en konkurranse. Ja. Du, Arif, kom til å vise dette her i Expression Blend. Men hvis du glad i Visual Studio, det altså mulig å bruke. Helt riktig. Så det som veldig bra, i og med at når dere har lastet ned Windows SDK på Windows Phone, så vil dere også få med dere Expression Blend. Og da skal jeg ta og dele vinduet mitt, sånn at dere ser hva jeg gjør. Det ser dere straks, så skal dere få vinduet mitt opp. Og dere finner da Expression Blend ved å søke. Så, og da... det var Bing, det var File, det var Blend, sånn. Expression Blend kommer opp, og det som fine at den spør deg om hva du gjør, det altså vil du lage et prosjekt. Det gjør dere. Velger da Windows Phone Application som type, gir et navn, kaller den for eksempel hybrid app, live, for eksempel jeg skal bruke live.com, jeg synes det en bra side. Dere skal velge selv hva dere ønsker å bruke. Trykk OK, og da vil den opprette prosjektet på meg. Den vil da vise det første siden som på en måte telefonbruk vil vise også. Jeg tar og skalerer det litt ned, så jeg ser hele siden på en gang. Jeg endrer navnet på My Application. Det gjør du ved å klikke på teksten, og så får du en boks her som heter tekst, og den kan du da kalle for eksempel mitt tilfelle hybrid app. Jeg gir oss page now, og dere vil beholde disse titlene av studere. Det mitt tilfelle har jeg gjort det. I og med at det live jeg bruker, så tenkte jeg å kalle det live ruler. Og så er det da det området jeg markerer nå, som jeg skal putte denne webkontrollen i. Du ser på venstre side, så finner det under assets, noe som heter controls, og under der all. Og under all, så vil man finne webbrowser, som man kan dra og slippe rett på den platen her. Når man har sluppet ned på platen, så kan man da gå og velge selection-verktøyet, sånn at dere kan nå jobbe med selve kontrollen. Dere kan dra, slippe, gjøre den større og så videre, hvis dere ønsker det. Eller, hurtigtips, er at gå på auto-size, fill, så vil den fylle ut resterende plass som man har. Sånn, da egentlig jeg klar. Det eneste jeg trenger nå å enable en del ting, blant annet så må jeg angi hvilken siden skal åpne, men før jeg gjør det, så vet jeg at live.com krever skriftstøtte, det vil si JavaScript. Så jeg må enable det, det må jeg gjøre før jeg skriver inn URL. HTTP live.com og da jeg egentlig ferdig. Neste gjør jeg trykker F5, da vil emulatoren etter en prosjektet bygd, starte opp, og vise meg faktisk live.com-siden inni en app. Her ser du at jeg må logge inn, det gjør jeg veldig rart. Og så bruker jeg et passord. Hvis jeg klarer å logge, så vil det her fungere. Det klarte jeg ikke. Da gjør det en gang til. Sånn. Jeg kommer til sladde passordet, så ingen ser den.
Eller ikke. Vi må se. Det ikke noe spennende som ligger der. Her ser du at nå har jeg fått opp min live-side. Dette noe som sendt-side, faktisk. Tilpasset veldig, veldig bra til mobil. Jeg ser her. Alt jeg trenger nå på live ligger tilgjengelig. Så enkelt var det, Petri. Ja. Så nå egentlig bare opp til dere. Ta deres favorittside, eller en side dere vet eller tror kommer til å se bra ut i en app. Legg den inn i appen på samme måte som Arif nå har vist dere. Send den inn til oss. Vi trenger å få SAP-filen til appen. Så send inn SAP-filen. Den ligger i prosjektmappa deres. Under bin/debug, eller bin/release, basert på hva du bygde med. Send denne filen til både Arif og meg. E-postadressen vår står litt lenger nede i bloggposten. Send oss SAP-filen innen mandag klokka 10. Veldig viktig, før mandag klokka 10. Og vinneren, Petri, hva... Vi skal få en Windows Phone Subscription, ett år gratis. Så hvis du en developer, du mangler Windows Phone Subscription, delta. Helt riktig. Ja, gode muligheter for å vinne. Gode muligheter for å vinne. Da får dere ha lykke til. Lykke til.